Jeg er Skrue McDuck. Skapte meg et navn med å være tøffere enn de tøffe og smartere enn de smarte. Dette er en and du bare må møte. Hils på Skrue McDuck. Mye bedre. Verdens rikeste and. Han er så rik at han bokstavlig talt svømmer i gull. De fleste mener han er ganske så gjerrig. Er minste bulk blitt trukket fra lønna? Men faktisk, så pleide han å bruke mye penger på de store reisene sine. Ingen hjelp med da, og jeg trenger ikke hjelp nå. Hvorfor kan du? Vadle, hjelper meg! Nå bor nevøene hans, Ole Dole og Doffen, hos han. Wow. De bringer nytt liv til det store huset hans. Du pleide å ha innflytelse! Og inspirerer han til å dra på nye store eventyr. Pleide å ha innflytelse. Neste stopp, den tapte byen Atlantis! Joho! Skrue vil ikke nødvendigvis bli rikere på reisene sine. Nei, han er bare helt hekta på å oppdage nye spennende ting. Utforske territorium og alle nye oppdagelser. Reise bingo! Nevøen hans blir med på alle eventyrene. Sammen med hushjelpen fru Vagle og Rotor McQuack. Kjører! Hva kan jeg ha ansvar for? Sirkelsang? Nei! Soniske kanoner? Nei! Noen av Skrues mystiske skatter er gjemt i huset hans. Vi gikk ned i det hemmelige museet for å se etter deg. Hemmelig museum? Dette er garasjen! Hva? Garasjen, seriøst? Men en skatt er spesielt verdifull for han. Den aller første mynten han tjente selv. Stilig! Skrue har nødtiggjøring. Den betyr mer for meg enn alle gullbarrene i pengebingen min. Jeg må stikke nå. Utenom nevøen hans, er det også andre som gjerne skulle fått kloa i rikdommen hans. Det gjør at livet med han alltid er spennende. Du vet bare aldri helt hva som vil skje sammen med onkel Skrue. Og det beste er, det blir mange, mange nye eventyr med Skrue og familien hans. Hæ? Den var god. Jeg antar jeg blir nødt til å holde øye med dere for å lære dere hvordan man handler i trøbbel på ordentlig vis. Rett timeplan. Jeg tar med meg ungene på ekskursjon. DuckTales på Disney XD.